Torodd Fagerheim har jobbet som lærer i 40 år. Han har kjempet mot nedleggelsen av 1200 småskoler over hele landet. Og vi finner bare ett ord som er brukbart, og det er ordet svik. Og som TV 2 fortalte fredag, har nedleggingstakten økt dramatisk under de rødgrønne. De siste 8 årene har de snitt vært lagt ned en skole hver 8. dag. Halvparten av disse skolene har 34 eller færre elever. Og hvis skolene blir for små, så kan det bli for lite miljø blant elevene, vanskelig å finne venner. Og det kan bli for lite miljø blant lærerne, sånn at det blir faglig utfordrende å holde en god skole. Statsråden fra skolepartiet SV argumenterer altså for skolenedleggelsen med at det kan være utfordrende for små skoler å være gode skoler. Så at Halvorsen snakker om at en skole på 34 elever kan bli for liten, det er det rett og slett ikke mulig å finne dokumentasjon på. Og statsråden driver og spreier myter, ikke kunnskap. Hvordan dokumenterer du det? Dette er jo kommunenes ansvar, og det er kommunene som bestemmer hva slags skolestruktur det skal være hos dem. Nei, men hvordan dokumenterer du den påstanden om at småskoler ikke har et godt faglig læremiljø? Det som jeg legger merke til, det er jo hvilke avveininger kommunene gjør. Men forskning sier at dette er positivt feil, Kristin. At du snakker mot bedre viten her, gjør du det? Nei, det gjør jeg ikke. Nå må du kutte litt, for nå er det et par ting som jeg gjerne vil sjekke. Statsråden er tydelig irritert. Rådgiveren hennes viser et dokument fra Utdanningsdirektoratet som sier det samme vi konfronterer statsråden med, at det ikke er dokumentert en sammenheng mellom skolestørrelse og kvalitet. Nå vil Halvorsen avslutte intervjuet. Ja, men da vil jeg gjerne at vi dropper dette intervjuet nå, og så kommer jeg tilbake til det. 4 timer senere er Halvorsen tilbake, og nå har hun sjekket fakta. Hallo! Hei, hei! Elevundersøkelser viser at småskolene ofte topper karakterstatistikkene. Det hun nå kommer med av dokumentasjon er et sitat fra Statistisk sentralbyrå om at småskoler gir elevene sine bedre karakterer enn større skoler. Det som Statistisk sentralbyrå sier, det er at små skoler har en tendens til å overvurdere elevene sine, og store skoler har en tendens til å undervurdere elevene sine. Hun står fast på argumentet som fikk læreren fra Sunnfjord til å reagere i utgangspunktet. Det kan bli et for lite miljø blant elevene på små skoler, og det kan bli et for lite faglig miljø blant lærere på små skoler. Men nettopp fordi at her trenger man en lokal vurdering, så er det kommunestyrene som avgjør hva som er skolestruktur i Norge. Hun må begynne å lese seg opp. Hun må begynne å tilegne seg kunnskap om det feltet hun uttaler seg om, for det har hun tydeligvis ikke.